Hei! Du har sikkert lagt merke til at vi har gjort et par forandringer her på Channax. Og fordi vi er opptatt av hva du mener, men ikke vil snakke med deg personlig, skal jeg prøve å svare på noen av spørsmålene dine i denne videoen. Siden jeg har fått barn, kan jeg få gå over til en mer fleksibel arbeidstid? Nemlig! Kontorstolen er kjedelig, så vi skal erstatte den med et alternativ som er litt morsommere og funker bedre. Akkurat, vi skal få tilbake litt av funken med Funkis. Funk-funksjonalitet! Vil de nye endringene påvirke pensjonen min? Du kan ikke jobbe hvis du er sulten. Derfor installerer vi en steinovn i alle arbeidsstasjoner. Det er for varmt å jobbe. Hva vil skje med tannlegeordningen? Ja, nettopp. Vi har erstattet alle trappene i bygningen med vanskeligere rutsjebaner. Det er ingenting der. Det er bare et hull tvers gjennom. Det er på plass før det blir sendt. Vi klepper inn senere. Bare hopp. Ja. Wow, det var så funk-funksjonelt. Det går som en drøm. Men hva med meg? Jeg er på midlertidig kontrakt. Hvordan påvirker det meg? Og selve kontoret? Vel, som et ledd i vår pågående visjon blir det ombygging først med å fullstendig fjerne de bygningsmessige fundamentene. I tillegg har vi flere andre spennende nyvinninger på gang, som den doble steinovnen. Hva er disse latterlige kontorbøblene? Hvorfor er det fundamentet? Vi lytter til folk. Unnskyld meg, Phil. Jeg ble sendt hit for å betale den regningen. Jeg har nå vært her lenger enn mange ansatte. Hei, Nicole. Hei, Al. Står du med ungene? Jobber og sliter, eller sliter med å jobbe? Hei, hva tror du? Hva var det? Nei, det skjer ganske ofte for tiden. Vi fjerner fundamentene. Men det høres ikke ut som noen god idé. Det er bedre enn en trippel stenovn. Kan jeg få betalt denne? Nja, datamaskinen ser ut til å være litt treg i dag. Kan du vente litt? Greit. Jeg skal betale regningen om det blir det siste jeg gjør. Hvor er sjefen din? Vi må komme oss ut! Hun gikk vist ut en tur. Da tar jeg saken hele veien til topps. Til gründeren. Om nødvendig. Kom igjen. Hva er i veien med heisen? Det er noe nytt. Man må være to for å operere den. Hva er det nå, da? Bare vent litt. Du har bedt om øverste etasje. 3, 2, 1. Hva? Ja, du må danse for å få den til å gå. Perfekt! Fortsett da! Hele bygget kollapser! De ansatte har blitt sett hjem! Jeg skjønner hvem du er for en nå! Du er fortundret med et markedsføringsgeni! Tenk på publisiteten! Vi blir smurt utover alle forsidene! Fortauet, men jeg skjønner du! Det er som Titanic forliser jordbunnen til en internasjonal superstjerne! Kom igjen! Nei, jeg blir her, jeg. Hva? Jeg har aldri visst hva jeg vil gjøre med livet. Før nå! Du vil danse i heisen i en falleferdig bygning? Ja. Vi ses på julebordet. Liker du denne videoen? Hva med å klikke på spillkortet for å spille gratis spill fra denne serien, og mye mer, på Cartoon Networks nettside.